I et intervju i Klassekampen sier Hylland Eriksen blant annet om Kulkom-programmet, som han har vært leder for. Når det gjelder det forskningsmessige, jeg fornøyd med at vi har bidratt til å flytte oss bort fra den generelle oppfatningen om at minoritetsspørsmål bare handler om integrering, og til en forståelse av for at transnasjonalisme og globalisering er vel så viktige perspektiver. Sitat slutt. Nå vet jeg ikke helt hva Hylland Eriksen mener med vi i ovennevnte sammenheng, men han sikter antagelig til forskerne som har deltatt i programmet, og ikke til vi i betydningen det norske folk. Professoren har åpenbart rett i at globalisering er viktig i dagens virkelighet, og at de fleste mennesker i dagens verden er influert av og må forholde seg i høyere grad enn tidligere tider til transnasjonale ideer og ideologiske føringer som ikke begrenses av landegrenser. Dette åpenbare faktum gjør at integreringsspørsmålene faktisk blir mer viktige enn før, ikke i betydningen assimilering, som jeg er motstander av, men i betydning allmenn aksept for at samfunnet må utvikles på basis av et felles verdigrunnlag, og allmenn aksept for at storsamfunnet skal behandle mennesker likt i forhold til dette felles verdigrunnlaget, og ikke forskjellig fordi menneskene i utgangspunktet er forskjellige. Og for oss i Norge bør demokrati og menneskerettigheter i en sekulær samfunnskontekst være et slikt felles referansegrunnlag. Det er det som har utgangspunkt i møte med det globale og transnasjonale, hvis vi skal ha håp om å oppnå fredelig sameksistens, selv om vi i mange sammenhenger har ulike ideer og ulike oppfatninger. Vi snakker om å ha gjensidig respekt, da mener jeg gjensidig, hvilket betyr at vi skal forlange like mye av minoriteten som av majoriteten. Jeg synes ikke at venstresiden og de kulturradikale har fått med seg dette poenget. I hvert fall gir de sjelden eller aldri uttrykk for det.